Vi seiler videre langs Nordlandskysten, bestiger en ikonisk fjelltopp, nyter et måltid vi sent vil glemme, og finner spor av fortiden i en levende kystkultur. Vi starter videre nordover. Jeg og mor er ikke helt enige hvor vi skal, så det lander vi etter hvert. Hvor er vi på tur nå, Kirsti? Til Torghatten. Til Torghatten? Ja. Er det langt? Ja, cirka 3 kilometer å gå bort. Og så må vi jo gå opp. Ser du frem til det? Nei. Du gjør ikke det? Det er jo nydelig vær. Tenk å være ute i frisk natur og gjøre det her. Ja, det har jeg vært ute siden. Jeg har vært ute hver dag i 3 uker. Og det, nei da. Så det er nedtur det her? Nei da, det er ikke det. Hvordan var Torghatten for deg? Litt trolsk, jeg vil ofte si det. Ja, kult. Ja, litt mektig. Ja. Da forlater vi Brønnøysund, lørdag 7. juni, klokka er 10. Og vi skal bevege oss opp mot et naturhavn som heter Hjartøy. Vet ikke hvordan det ser ut der ennå, men det finner vi ut. Det ser ut som vi skal nyte utsikten og ikke gå opp på de 7 søstre. Været er litt begredelig fremover. Det er meldt nedbør. Nesten hver dag nå de neste uka. Kommer også litt vind i slutten av neste uke, så vi må finne oss en trygg havn når det kommer så langt. For 8 år siden så lå vi på en sånn her kjærlighetstur opp gjennom Helgelandskysten, og vi kjørte bil. Da lå vi i telt her inne under de 7 søstre. Rått og kaldt. Det var gamle dager det. Ja da, nå er det ikke noe luksusfjell hjemme nå. Nei, ikke romantikktur heller da. Nei, det er det. Ja, da har vi lagt oss til på et sted ved Hjartøy, naturhavn. Vi henger på svai. Vi har fått oss en dusj hver. Pizza inn i ovnen. Vi skal ha en litt bedre mat utover kvelden. God morgen. En av båtlivets gleder er at man får praktisere stort sett de fleste håndverkeryrkene. Man kan være mekaniker, elektriker eller rørlegger. I dag så våkner jeg til septikarbeid. Tettseptik. Da må vi prøve å åpne den. Jeg skal begynne å slippe. Slipp. Kommer ingenting. Nei. Den der er tom. Var ikke tett likevel. Jeg fikk kjenne på 9 grader i sjøen. Falsk alarm.
Da har vi hatt vår første natt på Svai på denne turen. Vi har ligget godt og trygt her i den naturhavna ved Hjartøy. Hvordan har det vært å ligge på Svai, Kirsti? Stille og rolig. Ingen vind i natt. Så det er jo bra. Da kan jeg sove godt. Ja. Så vi får en litt større utfordring hvis det blåser litt mer og skal ligge på Svai. Ja. Det kommer forhandlinger i fremtiden. Vi får se på det. Ja, da har Kirsti fått opp ankeret. Vi hadde et veldig godt ankerfeste her, så her lå vi trygt. Nå starter vi turen nordover. Jeg har siden turen startet terget Kirsti med at vi skulle bestige en av de 7 viltre søstrene her utenfor Sandnessjøen. Nå har det seg sånn at de er alle sammen med toppen i skyene. Det er snø på dem i toppen. Så Kirsti hevder hardnakka at hun skal ikke være med på brevandring. Så vi kommer oss ikke opp på en av de her 7 søstrene på denne her turen oppover. Få se når vi går sørover. Kanskje hun er mer medgjørlig da. Nå har vi gått et par timer oppover kysten fra Hjartøy. Det er storslått natur. Fantastisk fint. Det er vindstille. Får vi se hva det neste høydepunktet blir på denne turen. Da nærmer vi oss Polarsirkelen. Om kort tid så kan vi kalle oss for polarseilere. Ja, det kan det. Polarsirkelen den flytter seg jo nordover, sånn 14-15 meter hvert år. Nå er den på 66 grader, 33 minutter og 47 sekunder. Og der er vi ganske snart. Og da er det viktig at vi gjennomfører et rituale. Da er det en tradisjon at når seilere passerer Polarsirkelen, så gir man en skål til kong Neptun. En skål til kong Neptun, og ønsker om godt vær og trygg seiling. Så da går første skålen til kong Neptun. Skål til deg. Da er vi polarseilere. Da er vi nord for Polarsirkelen. Heretter kommer det bare til å bli kaldere, lysere dager, kanskje midnattssol. Helt strålende. Da går vi forbi Selsøyvik. En gjestehavn som ligger rett ved siden av Polarsirkelen. Og den er på vår vei nå videre til Rødøy. Og fremfor oss så finner vi Rødøyløva. Det er jo på den øya vi har tenkt å legge oss på Rødøya. Og hvis vi er heldige så er Klokkergården åpen, så vi kan få spist en bedre middag der. Vi har venner som har gitt oss sterke anbefalinger på å gå dit. I går kom vi hit til Rødøya. Fantastisk fint sted her på Helgelandskysten. Vi var sterkt anbefalt å gå og spise på Klokkergården. Bygningen bak meg er jo den ikoniske bygningen der.
Flott sted. Fantastisk kunstverk. Nydelig mat. Kan sterkt anbefales til alle som passerer forbi på denne her, i det området her. Helgelandskysten har levd opp til sitt omdømme. Det har vært fantastisk fint opp gjennom hele kysten. Vi klarer ikke å besøke alle de fine stedene som er her. Men vi vil prøve å besøke noen av de stedene på tur nordover, og noen andre studier på tur sørover. Vi har startet på en lang tur. Den turen skulle vare i 4 måneder, 4,5 måneder. Jeg har brukt 3 uker foreløpig. Jeg hadde noen hendelser på turen. Men det er en lang tur. Hvordan har det vært i forhold til forventningene dine? Hvis det har vært noe, så er det vel det at det har vært så lange dager. Jeg hadde ikke trodd det skulle bli så slitsomt. Men jeg vet jo, vi må jo gå mange timer, skal vi komme oss fram. Den opprinnelige planen vår, at vi skulle bruke 6 uker opp, står seg ennå. I løpet av de 3 ukene så har vi jo hatt båtløft. Vi har ligget værfast. Vi har skrudd varmeapparat. Ja. Den sikkerhetsbufferen som jeg hadde lagt inn, den spises jevnt og trutt. Det området vi er inne i nå, det her slekta mi kommer ifra. De drev med blant annet båtbygging, anleggsarbeid, forskjellige ting. Har mange fjerne slektninger som bor enda i dette området her. Nå er vi på yttersiden av Ørnes. Vi nærmer oss Sandhornøya. Og det er der vi fikk slektsnavnet vårt opprinnelig. Da har vi vært på tur i 5 timer. Vi nærmer oss Bodø etter hvert. Hvordan synes du denne kysten og den turen her har vært? Det er mektig. Det er kanskje det eneste ordet kan beskrive det. Det er mektig. Storslått. I dag har det vært en nydelig dag. Vi valgte å gå fra Rødøy til Bodø fordi at det var så fantastisk flott. Da droppet vi noen ting, samtidig som vi kom oss hit til Bodø. Vi gikk jo 8 timer, så det er deilig å ha kommet hit nå. Vi får se hva vi gjør videre, hvor lenge vi blir. Men jeg håper at vi skal få muligheten til å gå en liten tur her i Bodø. Nå forlater vi Bodø. I Bodø har vi fått bunkret opp diesel. Handlet litt mat og drikke. Så møtte vi en kollega, kjempetrivelig. Hvis jeg skal si noe om området nede i Gjestebrygga og området nede i havna til Bodø, så er det kjempeflott. Det er virkelig utbygd og blitt skikkelig fint der. Det er noe helt annet enn når jeg bodde her for 30 år siden. Hvis jeg skal sette fingeren på noe i Bodø, så må det være prisen på gjestehavna. Det er den dyreste havna vi har vært i så langt, gjennom hele norskekysten. I alle fall så langt. Så det er litt spesielt. Men ellers, kjempeflott. Vi måtte til Bodø, for vi fikk seilvind.
Fantastisk deilig å kunne seile igjen. Ser sånn her ut. Ja, nå har vi passert Landego. Over Vestfjorden her så kan vi se Lofoten. Vi er nå på tur til Kjerringøy. Bare en 3 kvarter så er vi fremme der. Ja, da sitter vi på dekk her på Kjerringøyen. Fantastisk fint. Nå skal vi bare kose oss, slappe av. Nyte resten av dagen her. Og så er det meldt et nydelig vær i morgen. Og det var vi ute. Sett på det gamle handelsstedet. Fantastisk fine bygninger. Nydelig nordlandsbåt som står på land der. Ser helt strøket ut. Det er virkelig fint her. Vi koser oss her i kveldssola. Nå forlater vi Kjerringøy. Vi skal gli videre oppover her på østsiden av Vestfjorden. Vi har lagt kurs for den indre leia for å kunne se ting og ikke minst også se på mulige ankringsplasser på returen. Det skal komme noe vind i morgen ettermiddag. Ganske sterk vind. Så vi skal finne oss en god plass for å ligge et par dager. Kjerringøy kunne vi godt ha ligget i, men det var så fint vær i dag, så vi valgte å utnytte det. Nå går litt oppover. Værmeldingen melder som vanlig regn. Vi har motvind. Alt er som normalt foreløpig på den turen her. Vi skal nå surre oppover her, så får vi se hvor langt vi kommer. Ja, da passerte vi Brenntinten på styrbordssiden. Da var det Jørn. Prøvde å ta bilde av det, men kameraet er litt dårlig på den rekkevidden. Har ikke god nok zoom. Kjære, må kjøpe sterkere zoom. Ja, løp og kjøp. Løp og kjøp, sier hun. Jeg har det herlig. Vi gikk gjennom Stolpløya i Hustadvika. Nå går vi gjennom en ny lei. Nå er det utenfor Steigen. Og det er sannelig mange stolper her også. Nå er det godt merket. Kjempefint. Så vi skal sige innover her og se om vi kan finne oss en plass for de neste dagene hvor det er meldt litt vind. Ja, da har vi fortøyd på Nordskott. Lite sted her utenfor Steigen. Vi har valgt oss å stoppe opp her fordi at det er litt kald nordavind der ute. Nå ligger vi lunt og godt og kan nyte sola og kose oss i dag. I morgen er det meldt regn, vind, opp til 18-20 meter per sekund. Så vi blir nok liggende i ro her. Det er midnatt. Stille. Fantastisk fint. Vi har koset oss i dag. Slapp av. Jeg har trengt det. Det har vært mange lange strekk og
hun som jeg er gift med har også følt en del på vær. Så det er godt å kunne slappe av en dag her. Blir nok liggende her noen dager nå, på grunn av vind og mye nedbør. Så da blir vi liggende her og slappe av. Kose oss. Nordland leverte, med utsikt, smaker og minner vi tar med oss videre. Takk for at du ble med på denne etappen. Neste gang setter vi seil mot nye kystperler lengre nord.